Meg og Stine er jo ikke så gode venner da. Men det er noe bare sånn, det shit happens liksom. Så jeg skjønner ikke hva det er på et sted engang. Det er jo bare et svært høl med idioter. Hadde ikke det vært på sosialkontoret, hadde ikke jeg vært her.